Vi har hatt bak oss et spennende høstsemester med mange saker og lærerike reiser i komiteen. Mange av de sakene som er viktige for Høyre er knyttet opp mot den private eiendomsretten. Det går igjen i saker som arealpolitikk og vern, rovviltpolitikk, grunneierrettigheter og skatte- og avgiftspolitikk. Den private eiendomsretten er djupt rotfestet i norsk kultur og i folks bevissthet. Høyre er en sterk forsvarer for den private eiendomsretten, og som et konservativt parti er det også grunnleggende viktig å ta vare på de verdiene og naturkvalitetene som har blitt odlet gjennom generasjoner. Det er avgjørende å unngå at folk fører avmakt overfor offentlige styresmakter, og sørge for at innbyggerne har reell påvirkning på både utvikling og håndheving av arealpolitikken. Dette gjelder både lokalt og nasjonalt. Høyre sitt velkjente mantra om å forandre for å bevare viser at Høyre både har vilje og evne til å ta vare på miljøet, slik at kommende generasjoner kan ha like stor glede og nytte av naturen som vi har i dag. Dessverre ser vi mange eksempler på at folk føler seg overkjørte av offentlige styresmakter. Jeg har hatt glede av å treffe mange grunneiere i Valdres som ønsker å få lov til å prøve ut en ny modell med grunneierstyrt forvaltning, Fullsenn-modellen. 220 grunneiere i 3 sameie har gjennom lang tid forvaltet sine eiendommer på en framifrå måte. Det er et stort paradoks at deres vellykket forvaltning gjør at deres eiendommer nå skal bli en del av den nye Ormtjernkampen nasjonalpark. Heidi Sørensen sin uttalelse om at grunneierne tar så godt vare på dette området at nå skal staten overta, er total mangel på respekt for den private eiendomsretten og det arbeidet disse grunneierne har gjort gjennom mange år. Jeg er glad for at statsråden skal til Valdres i morgen. Jeg forventer at han tar seg god tid å besøke grunneierne i Skrautvål og få presentert Fullsenn-modellen. Senterpartiet har tidligere uttalt seg positivt om grunneierrettigheter i denne saken. Nå blir det også en prøvestein på om Senterpartiet virkelig er en forsvarer av den private eiendomsretten, og om partiet har gjennomslag i regjeringen. En annen sak som også på et vis handler om grunneierrettigheter og privat eiendomsrett, er rovviltpolitikken. Målet for rovviltforliket var blant annet å skape ro i rovviltpolitikken, men erfaringene i året som har gått siden forliket var inngått, viser at en ikke har klart dette. I mange lokalsamfunn innenfor forvaltningssonene er det en sterk følelse av å ha blitt overkjørt av storsamfunnet ved at de må betale en dyr pris for å ha levedyktige rovviltbestander her i landet. Manglende muligheter til å ta ut rovdyr som oppfører seg truende eller gjør skade, gir en sterk følelse av maktesløshet. Det reduserer livskvaliteten, og mange lokalsamfunn som føler at de har liten påvirkning på sine levevilkår. Det blir meldt om flere observerte rovdyr, flere drepne eller hardt skadde hunder og andre husdyr som følge av rovdyrangrep, uten at de som blir råket, føler at situasjonen blir tatt på alvor. Høyre er spent på hva som kommer fra regjeringen når det gjelder bestandsmål og standpunkt til et nytt rovviltforlik. Høyre mener at tiden er kommet for å evaluere rovviltforliket og foreta en fullstendig evaluering av intensjonene og om intensjonene i rovviltforliket har blitt fulgt opp. Et nytt rovviltforlik må legge til grunn aksept og anerkjenning av at det å leve med rovvilt tett innpå seg medfører belastning ved at livskvaliteten blir redusert og rettigheter går tapt. Disse rettighetene må erstattes fullt ut. Sist veke fikk vi høre at det blir undertegnet en avtale med Sverige om grønt sertifikatmarked, og det er bra. Bare synd at det er 5 år forsinket. Avtalen som stort sett var ferdig framforhandlet i 2005, og som statsminister Stoltenberg slakta, er nå på plass. Det er merkelig stille fra den kanten nå. Jeg hadde håpet at regjeringspartiene og statsråden hadde brukt denne budsjetthandsamingen til å rette opp de løftebruddene til 150 småkraftverk som er bygd etter 2004, og som ikke får være med i overgangsordningene på et grønt sertifikatmarked. 1,2 milliarder kroner i tapte inntekter svir. Mange taper flere 100 000 kroner i året, enkelte også flere millioner. Det er svart dramatisk for de det gjelder. Høyre ønsker å legge til rette for småkraftnæringen. Derfor foreslår vi i vårt alternative budsjett å heve innslagspunktet på grunnrenteskatten for småkraft fra 5 til 10 megawatt. Dette er et forslag som burde få tilslutning fra alle partier som er opptatt av å legge til rette for denne næringen, og det er fremdeles tid til å rette opp dette i årets budsjett. Så har det vært stilt mange spørsmål og mange ulike og til dels rare svar. Representanten Erling Sande etterlyser et klart svar fra representanten Siri Meling.
Eg etterlyser et svar fra Erling Sande hvorfor de stemmer imot et forslag om å heve innslagspunkt fra 5 til 10 megawatt.